Runde to av headsupen nå over, og vi kan ikke bare hylle seierherrene, men vi må også gi nederlaget et ansikt. Og da har jeg fått tre vakre, kjekke, norske menn I sin absolutt beste alder, men som alle har den ene tingen til felles, at de tapere. Hvordan føles dette? Nei, det føles tungt. Veldig tungt. Nei, ja. Jeg tappte mot han. For du tappte I første runde, du, Vegard. Ja. Og Thomas, du vant I første runde, så dette delvis et seiersintervju. Ja, det litt blandet. Mens I andre runde så... Jeg møtte min overmann. Ai. Rett og slett. Endre, hvordan gikk det med deg? Fortell om din runde I headsupen. Jeg vant første runde etter en ganske tung battle, men så møtte jeg Fenix I andre runde. Og det var en del coolers som gjorde at jeg tappte.